En hendelse som jeg opplevde da jeg var ung. Jeg stod på kjøkken, og broren min stod jo også med meg. Han var ca. 12 år gammel. Og bestefar han lå inne på kammerset der, og han var nå begynt å bli dement. Så kom han på kjøkkenet, og jeg lå og stod der. Og nydelig vær. Det var sommerdag og fint vær. Og så kikket bestefar ut gjennom vinduet, så sier han til Roa. Så stod bestefar sin storspissa, den stod opp, men vi hadde sjå i fjæra. Og opp med den sjåen stod den store spissa til bestefar. Og så sier han bestefar, Roa, du ser jo båten min der i fjæra, at nå begynner du å bli så gammel at jeg blir nok å fære på sjøen noe mer. Nå har jeg nå tenkt at du kan få den båten som er min der i fjæra. Og Roa ble jo så glad. Bestefar, skal jeg få båten din? Ja da, nå hadde han tenkt at nå skal han gi båten til broren min da. Ja da, nå har jeg tenkt at du skal få den, ja. Og Roa ble jo så glad at han virkelig skulle på båt. Ja, så at nå pratet litt her på kjøkkenet. Bestefar gikk nå og la seg inn på kammer, så. Og Roa han var nå så glad, vet du. Han gikk nå i fjæra og begynte å styre inn båten der ute og se på den. Tenkte at nå har han fått seg båt, liksom. Det var jo svært. Og så går det en stund, og så kommer han bestefar tilbake til kjøkken igjen, og så kikker han ut gjennom vinduet. Og sier han, nei, se der, sier han, se der. Gammelsniken sin unge, der er han i båten min og herje. Hæ? Da ble jo jeg så forferdelig å si det, at det var hans båt igjen. Der er han i båten min og herje. Men bestefar, du har jo gitt båten fra Roa. Nei, det har han ikke. Og så banket han i vinduet til Roa. Og så lukket han opp vinduet, og så sier han det at nei, nå må du se til å komme deg opp derifra, gammelsniken sin unge, sa han. Nå må du se til å komme deg opp derifra, og ikke herje i båten min. Ja, men bestefar, du har jo gitt meg båten. Er du gal med dere skuttunge? Jeg gir vel ikke båten ifra meg. Hva da skal han her og skal ut og... Han ble jo så skuffet, vet du. At han ikke fikk noe båt likevel, vet du. Han måtte bare pelle seg opp derifra. Jeg tror han fortalte til mamma og Roa at han bestefar har egentlig gitt meg båten. Bare noen minutter etterpå, så sier han at jeg har ikke båten. Var ikke du vitne? Du har også hørt. Ja, jeg hørte jo det. Han stod opp med det. Du hørte det. Hvordan gikk det med den? Nei, han fikk bare ikke noe båt.